Studenter ved Høgskolen i Volda velger å bo i bil i stedet for på hybel. Volda fiskerihavn selges grunnet fraværende fiskerinæring. Hødd har kniven på strupen før søndagens kamp mot Sandnes Ulf. Hei og velkommen til Nærsynets mandagssending den siste veka i praksisen. Med mange reisedøgn i året syns enkelte studenter ved friluftsliv- og naturguideutdanninga at det er bedre å ha en mobilheim enn en vanlig studenthybel. På en parkeringsplass i Volda finner vi den 20 år gamle naturguidestudenten Tobias. Han har en litt utradisjonell hybel på fire hjul. Her har han det mest nødvendige, og på idrettsbygget kan han bruke toalett og dusj. Utfordringen som nå står i vente er vinteren. Jeg skal ikke bli mye kaldere før det blir jævlig. Det tror jeg ikke. For jeg har ikke isolert bilen noen sånne ting. Så jeg har hørt noen sånne rykter om istapper som vokser i taket ditt og sånne ting. Det er ikke jeg så gira på. Mykje reise og dårlig økonomi er noen av grunnene til at folk velger å bo i bil. For friluftsstudenter er det praktisk å kunne kjøre av gårde med alt utstyret sitt. Det er trangt. Men koselig. Det er en frihetsfølelse. Ja, bor man i bil, så må man ha tisseflaske. Det er en sannhet. Altså, selv om det er ekkelt, så er det en sannhet. Man må ikke, men det blir så sykt mye lettere når man har det. Jeg har aldri brukt tisseflaske. Ikke? Nei. Det er ukjent territorium for meg. Er det det? Ja. En enkel standard er ikke for alle. I januar har Tobias selv tenkt å finne seg en litt mer normal hybel. Jeg skal ikke lyve, altså. Det blir deilig å komme inn i huset igjen. Det blir jo det. Kystverket tilbyr Volda kommune å kjøpe moloen i sentrum, men kommunen er usikre på om de skal slå til. Dersom de gjør det, kan det gi konsekvenser for Volda småbåtlag. Siden det ikke lenger drives fiskerinæring i sentrumshavna, har Kystverket bestemt seg for å selge havnen. Volda kommune er blitt tilbudt å kjøpe den, og det kan bety endringer for småbåtlaget. Nei, sånn samfunnsmessig så kan man på sikt, hvis man eier den, så kan man fylle igjen hele havna. Eller man kan få leieinntekter fra havna. Eller så kan man se på det som en del av Volda sentrum at det er en småbåthavn der. Og det er en måte for Volda kommune å sikre seg at det fortsatt blir drift av en småbåthavn. Summen kommunen må betale er 1 million kroner. Kommunen ønsker å granske under overflaten for å finne ut hvilke vedlikeholdskostnader som kreves. Som rapporten selv sier, så har de ikke gjort en vurdering av det som er under vannoverflaten. Og det er der skadene er. Det er der bølgene påvirker moloen, og det er der setningsskadene vil være. Kan dette ha konsekvenser for Volda småbåtlag? Potensielt ja, det kan det. Hvis kommunen kjøper den og politikerne bestemmer seg for å fylle igjen havna, så vil du ikke lenger være en småbåthavn der. Leder i småbåtlaget Inge Oddvar Innerdal sier at han tviler på at havnen blir fylt igjen. Småbåtlaget betaler per i dag ikke leieinntekter til Kystverket, og han påpeker at dersom et oppkjøp gjør at de må betale leieinntekter, er det skuffende. Er det snakk om å fylle igjen havnen? Nei. Ok, så hvorfor sa du det? Det er fordi det kan være en mulighet. Det er ingen som sier at det skal gjøres nå. Men det har vært oppe før, men at det kan skje, det kan det, men det er ikke snakk om at det skal gjøres nå. Jeg ville tippe at politikerne selv ønsker at det er en småbåthavn, at man har et levende Volda sentrum. Og varamedlem i kommunestyret for Volda Høyre, Ivar Otto Kristiansen, hva mener du kommunen bør gjøre i denne saken? Min personlige mening er at man bør fylle ut havna, for at det er et stort areale som kan utnyttes til hotell, næring, og hvis du får en gågate når tunnelen kommer, så får du et mye mer aktivt sentrum, og du kan legge gjestebrygge og sånt på utsida. Men du sier at det bør fylle ut. Har du fått signal om at det kommer til å kjøpe fra Kystverket? Jeg regner med at kommunen kommer til å kjøpe, og det håper jeg. Og da bør de fylle ut på sikt. Men jeg bør tenke nøye gjennom hvordan de gjør det.
Ser du ingen negative konsekvenser ved å fylle ut en sånn havn? Nei, det er jo det de sier, at du vil miste en havn i sentrum. Da. Du kan legge Jostebrygge på utsida, og jeg vet også at utover mot Lid lenger ut i fjorden, så er det et 200 båtplasser som kan legges ut. Mm. Men om det ikke blir fylt ut, og det er kommuner som eier småbåthavna, er det aktuelt å da kreve kontingent for småbåtlaget? Hvis de skulle bestemt, så ville jeg synes det vært naturlig at kommunen dekker de utgiftene de har ved leieinntekten. Mm. Takk til deg, Ivar Otto Kristiansen. Med en kamp igjen av sesongen ligger Hødd ett poeng fra nedrykk. Kampen mot Sandnes Ulf på søndag blir svært avgjørende for laget fra Ulsteinvik. Det er matchball. Det er på en måte nå vi er ekstremt skuffet da, og vi får deppe da, men sen får vi bare glede oss. Det er nå i hver sånn situasjon, så er det vinne eller forsvinne. Dette er tabellsituasjonen for Hødd før skjebnekampen mot Sandnes Ulf på søndag. Med kun ett poeng puster Ullensaker, Chisa og Bryne laget fra Ulsteinvik i nakken. Det gir høye skuldre for de blåhvite. Du ser jo på spillerne at de er preget av situasjonen. De har litt høye skuldre. Du ser det på touch. Du ser det på at de bruker lang tid med ball. Det på en måte de har ikke kjørt litt. De blir litt damet og det går litt sakte. På søndag er det 363 dager siden forrige borteseier for Hødd i Obos-ligaen. Skal den første seieren på fremmed gress på et drøyt år komme mot Sandnes Ulf, er det ingen tvil om at energinivået må betraktelig opp. Nei, jeg tror det handler om å samle energi rett og slett. Vi må jo springe og duellere og vinne dueller, for det Sandnes Ulf borte, det blir dette, det blir krig, det blir jant. Så vi må forberede oss på det som skjer. Vi får våre karakterer komme frem og ja, det skal bli ekstremt gøy å gå ned til Sandnes og vinne den klubben. I underkant av 300 påkjørsler av vilt har blitt meldt til politiet i Møre og Romsdal så langt i år. Nå om høsten må bilister på Søre Sunnmøre være ekstra oppmerksomme på viltdyr langs E39. Ser litt grønt gjennom skauen der. Der ser du ofte det går. Roe Digernes bor like ved viltovergangen langs E39 ved Furene i Ørsta. Nå er det høysesong for vilt som trekker mot vinterbeite. Det er ca. 900-1000 hjort som bruker viltovergangen hvert år. Men Roe kan ikke huske å ha sett så mange utenfor stuedøra. 1000 i året var det du sa? Ja, nei. Altså, det er jo sånn viltapparat og foto. Men altså, de kjenner jo ikke hjorten på, de kan gå frem og tilbake, sant? Så det er ikke 1000 hjort, samme, altså 1000 forskjellige, det er ikke det, men at de går frem og tilbake, det kan være. Magne Selbervik er miljøvernrådgiver i Ørsta kommune. Han mener at antall viltkollisjoner er redusert etter at overgangen ble bygget. Vi har hatt opp kamera der, som søker på varme, ser dyrene når de går over og tar bilder av dem. Og etter den var bygd, så har det vært helt fraværende nesten av kollisjoner i Furene, som før var et stort problem. Det var 20-tals i året på kjørsla i Furene. Har du noe råd å gi til folk nå i fremover, når det mørket faller på? Ja, særlig i skyminga, altså når det begynner å bli mørkt morgen og kveld, så vær ekstra påpasselig. Det er da trekkaktiviteten er størst. Og det er vanskelig å se at med veien og sånt, så vær ekstra forsiktig og senk gjerne farten når du kjører på de tidspunktene på døgnet. Gårdagens innsamling til TV-aksjonen var en stor suksess over hele landet. Her på Søre Sunnmøre ble det samlet inn over 2,5 millioner kroner. Ørsta var den kommunen i regionen som samlet inn mest penger og kunne levere fra seg nesten 500 000 kroner til Røde Kors. Innbyggerne i Hareid var likevel de mest gavmilde. I gjennomsnitt ga en Hareid-støling 70 kroner, noe som er hele 30 kroner mer enn den gjennomsnittlige nordmannen. Det begynner å nærme seg vinter, og det blir fortere mørkt om kveldene. For å unngå farlige situasjoner er det viktig å huske refleks når du ferdes langs veien.
Men en som tydeligvis ikke har på seg refleks i kveld, det er du, Pål Solheimsnes. Ja, det er bare å beklage. Det er veldig mørkt her ute akkurat nå, og det jeg selvfølgelig burde gjort var å ha på meg for eksempel en sånn her, et refleksbånd. Eventuelt så kunne jeg ha tatt på meg en mye bedre refleksvest, og vært langt mer synlig langs veien her. Jeg har vært her nå i sikkert 15 minutter, og jeg har ikke sett en eneste fotgjenger eller syklist som har brukt refleksen sin, eller om de har en i det hele tatt. Og det betyr altså at hvis det hadde kommet en bil nå med veien bak meg her, så ville de altså hatt, ja, bilisterne ville hatt 2 sekunder på å se fotgjengeren og stoppe. Mens hvis de hadde hatt på seg en refleks, så ville de hatt hele 10 sekunder. Og Trygg Trafikk sier faktisk det at det er 85% sjanse for å 85% sjanse mindre for å dø langs veiene hvis du har på deg en refleks, kontra hvis du ikke har det. Og det skal ikke så veldig masse til. En refleks, så dette kan umulig koste meg 100 kroner. Og et refleksbånd koster selvfølgelig ikke mer enn 30-40 kroner. Så det skal ikke så masse til. Det vi hadde for i dag, Benedikte. Ja, det var det. Men om du vil ha med deg flere nyheter fra Søre Sunnmøre, så kan du følge med på nærnett.no. Vi er tilbake til samme tid i morgen. Vi ses.